Ja, jeg trenger et... Jeg må bytte hotellrom, for det er... Det er fukt på... Nei, det der er jo alt. Altså, du må ikke tvile. Det er noe ved tiden du må gå, så må du være veldig tydelig på at liksom sånn... Du er jo Tommy, liksom. Du vet hvem jeg er. Ja. Fukt på rommet, glem det. Og så gjerne med et glimt i øyet, så noen tror kanskje at det er litt humor. Men du mener det, ikke sant? Nei, ja. Ok. Prøv igjen. Mann i et hotellrom. Spør ikke rolle hvorfor. Jeg har det kravet, ja. Så det er såre enkelt. Vet du ikke hvem jeg er? Ja, ikke sant? Ja. Du må ligge bak der. Og det er en grunn til at de står på den siden av skranken, og du står her. Ja. Det er en grunn til at du er Tommy. Ja. De er hotellfolk, sant? Ja. Skal du til hotellrom? Gi meg da. Ja! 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 Der er vi. Faen, du er kul. Skjønner du? Akkurat den er fin å få den der. Og litt gjerne. Det er bra til deg. Ja. Nå ser du de ut der sånn. Helt tilfellig folk. Nå bare går du bort til dem, og så sier du... Dere har vunnet i lotto. Dere kan få ta en selfie med meg. Ja, da er dere store lykkedag, folkens. Dere har vinnet i lotto. Dere kan få lov til å ta en selfie med meg, hvis dere vil. Jeg er sugende på det, eller? Tenk selv. Det var ikke noe bra. Ja, men det var litt tvilende. Det var mer sånn, fy faen, dere er heldige. Det er rett og slett kult å møte meg. Tommy! Nå er vi nesten der, Anne. Det er én, kall det gjerne, eksamensoppgave som gjenstår nå for at du skal ordentlig sitte der sånn. Skal du gå bort på smak der nå, og så skal du få noe gratis mat. Hva skal jeg si for noe? Du trenger ikke å si noe. Bare gå inn og si, jeg er Tommy, få en gratis kebab. Jeg er Tommy, gi meg en kebab. Jeg er Tommy, gi meg en kebab. Eller du kan gjerne være ekstra grei med dem og si, fy faen om flaks dere har. Jeg er Tommy, dere kan gi meg en kebab. Halla! Har du sett meg før? Nei, ikke sett. Gratis kebab, takk. Gratis kebab? Ja, takk. Jeg er Tommy. Tommy? Kebab på vei. Du fikk det? Jeg får den nå. De lager den nå. Den var jo ikke klar, men... Ja, men du er ikke overrasket over det, er det? Jeg er litt overrasket, jo. Se her, da. Men det eneste er... Kom opp inn litt. Ja. Det var bra, ikke misforstå meg, men det er nesten strykkarakter, fordi du blir overrasket. Du skal ikke være overrasket over at du får noe gratis. Da tenker jeg kanskje det eneste som kan være med oss, siste lille vippen, er sangstemme. Har du bra sangstemme? Nei, sånn er det ikke. Så hører you raise me up, kjenner du den? When I am down and all men are weary, you raise me up so I can stand on mountains. Mens du bare går, er det. You raise me up to more than I can.